I dag er vi på Honnørbrygga i Oslo. Vi skal døpe det 176. fartøyet i Redningsselskapets 132-årige historie. Leif Erik Simonsen, raust donert til oss i Redningsselskapet og til hele sjøsikkerheten i Norge fra Leif Eriks sønn Morten Simonsen. Når dette vakre fartøyet forlater Honnørbrygga her i Oslo, så skal det nord og sørge for beredskapen i nord. Skøyta skal være fast stasjonert i Bodø. Fartøyet som ligger her i dag, det er topp moderne og avansert redningsskøyte. Skroget er bygget i aluminium, og det er laget for å tåle en belastning på hele 6,5 G. Noe som betyr at den tåler det tøffeste og villeste og våteste været som dette landet vårt kan by på. Dette er en skøyte som er 22 meter lang. Den har to vannjetmotorer som spruter nesten 4500 liter vann gjennom hver motor i sekundet. Og hver motor er utstyrt med nesten 2000 hestekrefter. Det betyr at over 9000 liter vann og opp mot 4000 hestekrefter kan være i sving når skøyta har full gnu for å nå ut til oppdraget sitt hvis det er en skarp og kritisk situasjon. Jeg trodde at den skulle være halvparten så stor, og jeg hadde aldri tenkt på at den skulle være så stor og kraftig. Ja, jeg er touched for å være her. Leif Erik Simonsen var både reder, men han hadde også et stort humanitært hjerte. I 1979 så var det en forferdelig flyktningkatastrofe. Kina hadde invadert Vietnam, og mellom 200 og 400 000 vietnamesiske båtflyktninger døde på havet. Et av fartøyene i Lyslands flåte plukket opp 251 vietnamesiske båtflyktninger og reddet de fra den sikre drukningsdøden. Så vakkert og så fortjent at den mannen i dag har en redningsskøyte oppkalt etter seg. Ja, å redde liv og hjelpe til der det trengs. Det betød veldig mye for bestefar at han var generøs og gavmild og kunne gi tilbake. Og han gikk bort for noen år siden, og jeg synes dette var en flott måte å hedre han på. Jeg hadde noen heldige år i California, og fikk anledning til å gi tilbake til en god sak. Og denne rescue-rønneren har min mors navn Rigmor på, så nå kan de navnene seile sammen i mange år til.